Nå! Nå er det ut da! Mer! 140! Dette veldig barnslig, Mert. Å faen! Politiet! Det der var dumt gjort, Reodor. Reodor, jeg kjempeskuffet over deg. Jeg trodde du som vår fremste oppfinner ville være klokere enn å fylle kjøret. Nå har jeg snakket med politisjefen, og vi har i samråd bestemt at du skal miste sertifikatet. Og i tillegg så vil vi fra politisk hold innføre bilfri zone i Flåklypa. Nei, dere kan ikke gjøre dette mot meg. Jeg elsker jo bilen min, jeg elsker jo å kjøre. Jeg elsker jo å se at eksosen fra bilen min sprøyter ut på alle barna i bygda. De har jo godt av litt eksos. Reodor, du kjørte på barn! Du kan ikke forvente å slippe husstraffa fra deg. Dette var det beste jeg kunne gjøre for deg, Reodor. Fuck deg, ordfører. Vet du hva? Jeg håper at du taper det her jævla 2019-valget så jævlig! Program, første program, postprogram, unnskyld. Vi får Dagsrevyen. Vi har fått brakt opp fotgjenger Gudleik Knotten til en samtale angående juletrafikken. Vet du hva? Jeg fikk akkurat en idé. Hva om jeg stiller som ordførerkandidat for Flåklypa. Da kunne jeg slått ut den merra, og så kunne jeg fått Flåklypa på styr igjen. Men hvilket parti skal du bli ordfører for? Det er jo bare ett parti som både vil la meg røyke på barn, og også sørge for en sosial og god utjevningspolitikk. Ja, det må jo bli SV da.
Vi har jo ikke lag her heller, så det blir jo lett å bli ordførerkandidat på den lista. Og sånn blir det. Reodor og SV vant valget, stoppet bilfritt Flåklypa og innførte rullestasjoner på alle legeplassene. Isklir ble det installert en 2-cylindre dieselmotor med eksosanlegget på innsida avsklir for maksimal kullosforgiftning. Skal vi se signaturen min her, og der, og faen så mye byråkrati det i Flåklypa da. Reodor, jeg trenger kreditkortet ditt. Jeg skal til Vinmonopolet. Nå, Solan, du vet at jeg bare tjener like mye som en statsråd. Så unngå det dyreste i hvert fall. Ordfører, er du klar for møtet i valgstyret? Nei, faen var det i dag. Jeg skulle ut og kjøre med gutta. Sorry gutter, får ikke kjørt i dag. Ja, rådmann. Hvor mange listeforslag det i år? Det 8 lister. NKP, Raut, Socialistisk Venstreparti, Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Høyre, FRP og Norges Demokraterne. Noen grunn til at de ikke skulle bli godkjent? Nei, alle folkeregistret i Flåklypa og Valiba. Da åpner jeg for at dere kan tegne dere. Jeg reagerer sterkt på at NKP skal ha liste i Flåklypa. Det udemokratisk, og vil føre til en revolusjon. Nå, Kleppvold, vi i Flåklypa et fritt og åpent demokrati. Om folket vil ha Ludvig som ordfører, stemmer det. Jeg foreslår at vi går til votering. Legger til grunn at valglistene godkjennes. De som mot kan ta kontra nå, og det stemmes. Flott. Da var det vedtatt. Nå skal jeg ut og rege med gutta. Du skal ikke føre å føre samme kjell en gang nå. Ditt skal jeg og kan Emanuel sørge for. Magen min, sixpacken, så mange som vil se. Det i hvert fall mange som sier at jeg har hvertfall sixpack. Jeg vet ikke helt selv hva jeg skal si, men dere kan gjerne kommentere i kommentarfeltet hvis dere enige eller uenige og hva dere syns. Og så kan jeg gjerne kommentere tilbake en takk eller tusen takk eller noe sånt hvis, hvis dere mener at jeg har sixpack. Meanwhile, at the Legion of Doom. Du klar for møtet med fra økonomiske støttespiller Emanuel? Beklager, jeg måtte bare renske halsen for litt grums. Ja, det blir bra når Flåklypa blir en FRP-kommune. Har du byttet ut Rødt sin godkjente stemmeseddel med vår falske? Ja, det byttet. Når godt lagt seg en kommunmanns stemme i valget vil alle stemmene gå til oss i steden. Da går vi til møte. Hei dere, det meg, Bård Hoksrud. Vi må gjøre dette litt kjapt, jeg skal til Riga.
Klara Olav Thorn? Han har ikke tid til å snakke med dere akkurat nå. Jeg snakker på vegne av han. Nå som dere har byttet ut stemmesedlene til rødt, kan jeg avsløre resten av planen vår. Som dere vet, har Olav Thorn støttet dere med valgkampmidler og rådgivning, men dere vet kanskje ikke hvorfor. For lenge siden bodde Olav Thorn i en kommune som heter Hole. Han hadde et greit stort hus, men ikke noe kjempeluksuriøst. Han var happy der. Men kommunen var i en vanskelig situasjon. De trengte sårt å få oppgradert skolene, en av skolene var flyttet i brakker, de trengte penger. Derfor bestemte kommunen seg for å innføre eiendomsskatt. Thorn ble rasende. Var det ikke nok at han bidro med å skape arbeidsplasser i alle andre kommuner enn den han selv bodde i? Så han flyttet, og sverget på å ta hevn ved å gjøre alle norske kommuner FRP-styrt. Og nå er det Flåklypa sin tur. Med dere ved roret får vi jevnet ned Flåklypa og bygd dalens største kjøpesenter. Dere burde gjøre dere klar til debatten i kveld. Den kan være avgjørende for FRP sine egne stemmer. Yes, sir. I Flåklypa sentrum stod Reodor og Lulli på stand for sine respektive partier, uvitende om hva de andre partiene har foretaget til. Flåklypa-debatten. Det nærmer seg valg med stormskritt. Noen har allerede begynt å stemme. Andre hold der igjen for å se hvilket parti som vil styre Flåklypa best. Var det rett å installere dieselmotoriske på lekeplassene? Er det behov for eiendomsskatt i Flåklypa? Og hva vil partiene gjøre med eldreomsorgen i bygda? Dette er tema 1 vi har valgt ut for denne debatten. Og kandidat Enes Karl snart får svaret for seg. Men først kjører vi en presentation av kandidaten. Reodor Felien er sittende ordfører for Sosialistisk Venstreparti. Han kom inn på ordførerkontoret ved forrige valg i 2019, og vil nå gjerne få en ny fireårsperiode. For oss i SV er det viktig med et trygt og godt lokalsamfunn, hvor vi jobber aktivt med en omfordelende politikk, slik at vi får styrka fellestjenestene våre. Med SV i førersettet har vi hatt en massiv satsning på kullosforgiftning blant barn og unge, slik at foreldrene får mer tid til seg selv og sine behov. Og Reodor bor ikke alene på fjellhylla, der bor også NKP sin kandidat, Ludvig. Ludvig er et piggsvin som har lest seg dypt ned i marxistisk teori, og ønsker et kommunistisk Flåklypa. Beklager, men jeg må tisse. Les i valgprogrammet hva jeg står for. Men Flåklypa har også en annen kommunist, Gudli Knoten. Han er FRA-partiet Rød. Les starte revolusjonen, ekspisere rike. På andre enden av skala en har vi Emanuel Desperados, som stiller som ordførerkandidat for Flåklypa FRP. For meg og FRP er mindre skatt og mindre stat sentralt. Så vi skal legge ned Flåklypa og bygge et tonsenter i stedet. UPS, det burde jeg ikke ha sagt. Det er meg, programlederen igjen. Det ser kanskje ut som jeg har blitt byttet ut med noen andre, men jeg har egentlig bare skiftet kjø. Uansett, vi har dårlig tid, og giver derfor rike å ta de andre kandidatene. Melvin sover uansett. Men da kjører vi gang med debatten. Første spørsmål går til deg, Emanuel Desperados. Hvordan mener du inflasjonsnivået i Flåklypa påvirker din evne til å kjøre motorsykkel? Six hours later. Haha, Ludvig dreit seg ut, men det var en bra debatt. Vet hva jeg skal stemme. Nå, Solan, hva synes du om debatten? Var den bra? Jeg var full hele tiden, så jeg fikk ikke med meg en dritt av det her. Jeg så på TikTok. Lørdagsnytt la ut en bra video. Ja, ja, vi får satse på at det holder inn til valgdagen. Det blir en spennende valgdag.
kamerater. Ikke arbeider av metall. Godt ekstrem. Stjøm for revolusjonen. Stjøm på meg. Ikke vidt skal vi endelig synke med et rent flertall forhold. Bort med tidsen valg politikk. En med ikke arbeider politikk. Чоммас. Усь легите масьёна квалк корте дирис. ГГ. Вайскалстем пигодлик аден. Вайскалстем пигодлик аден. Weiter for Stempy Godlik Aden, Worden die Jorstedt. My heart stamped be godlike Aden. Hallå, det är mig. Fredrik Solvang, jeg byttet kjøs sist. Valgresultaten er fra Flåklypa er inne, og vi skal få dem opp på skjermen nå. Wow, som vi kan se, er det faktisk rent flertall til Fremskrittspartiet. Det er en skikkelig valgbombe det. Hva? Nei, det går ikke. Nei. Nei. Det tjermavæ revalgfusk. Revalgfusk. Det tjegar ikke. Vi klarte det. Gratuler rådfører Emanuel Desperados. Det her må være valgfusk. Dette skal jeg komme til bunns i. Jeg drar til alvor. Reodor. Litt sent pakkvilden Ahmed Ring har et møte på, men regner med du vil forhandle om Ahmed Ring blir utvalgsleder. Nei. Jeg er her fordi at det er ganske åpenbart at Fremskrittspartiet ikke ville ha fått flertall i Flåklypa, uten at det var noe valgfusk involvert. Jeg aner ikke hva du snakker. Rødt hadde heller ikke fått 0% av stemmene uten noe valgfusk. Selvom hva du sa skal i Fertsand er valget over, vi vant. Jeg kan ta kontakt med statsforvalteren. På valget annullert. Skrive nyvalg i kommunen vår. Reodor, jeg liker deg ikke, men jeg har respekt for deg. La ditt her like, og klar oss jobbe sammen fremover. Jeg skal fra kommunestyregruppen med til Ahmed Ring støtte at du kan bli leder for utvalg for samfunnsutvikling. Nei, det skal du ikke. Vi samarbeider ikke med sosialister. Det forfarlig for oss i Flåklypa. Desperados ek mye bestere enn vilkverkes. Genene stimuliget en varierere til Russland ek fametes enn folkeier. Enig, vi må hevne oss for Reodor. Revolusjonen må skje.
До свидания, Путин. Вітай, контролінна. Трекалі стеркерутав Україна. Ла Україна фабіол діагрін сені сіні. Інформірали генерали ніома форбредітін таке флаклипа. Віскал рідді флаклипа фор капіталісмен скрефчер. Skvadronen lakker i spot klar for avgang. Nå blir endelig folket i flaklipa liberert fra kapitalismens krefter. Ludvig, minutt igjen. Hvordan går det på fronten? Jævlig dårlig. Vi har mistet halvparten, og sliter med motivasjonen. Jeg forstår. Det tid for en motiverende mot offensiv. Fortell meg en egen informasjon delta. Ludvig, vær så snill, la oss dra herifra. Nei, vi kan ikke la kapitalismen vinne. Ludvig, hør på meg nå. Jeg er like lei meg for Reodor som deg, men dette er ikke måten å hedre han på. Han ville gi barn kulesforgiftning, ikke starte noen revolusjon. Jeg savner deg pusebubbien min, jeg savner kveldsøktene våre i senga, jeg trenger deg, Ludvig. La oss dra vest, vekk fra alt det her. Ok, jeg er lei av å bli skutt på uansett. For revolusjonen, for arbeiderklassen. Афучк, революсінен фейлет. Дядьканіке Эндисанель. Arbeiderklassen må vinne. Hallo Knutten, sa Hese du. Fantadek alvar. Du ksete valget. Du er demokratisk. Folket i flaklipa fortjener livsom ikke stress av kapitalen. Du er lamme på all afton. Vi burde se det milivisomne. Dessvore for deg vil flaklipa aldri bli kommunistisk. Faktisk vil det ikke bli noe annet enn et geopresenter fremover. Men du vil nok ikke fase det. Trenger ikke en kommunistisk kvarland i opposisjon til dette. Neste kommunestyre møter ga det ikke noen. Jeg tenker at jeg da livets ditt nå. Du har gjort nok skade, drept nok folk. Men som en konservativ og gammelt roman, skal jeg la deg fra noen siste ort. Bare Gjordic, gjør tåns vilje. Etter at du drepte Knotten, snudde russerene. Krigen er ferdig, og vi vant. Kundene på kjøpesenteret vil for alltid huske dette, Olvar. Med deg og Emanuel Desperados i det neste kommunestyremøtet er seieren vår sikret. Takk for det, Hetorn. Men jeg lurer på, hvor er vennene til Reodor Felgen? De vet like godt som oss at vi stjal stemmene til Rødt og har beviset. Når det frem til statsforvalteren risikerer vi at valget blir kjent ugyldig. Slapp av, vi har hørt en folk som vil ta seg av dem. Det siste vi hørte var at de farpa fra vest og formodler der. Vi har øyne overalt, og kontroll overalt. Det finnes ikke et eneste sted hvor de kan gjemme seg uten at vi finner dem. Du Ludvig, jeg savner Reodor jeg. Skulle ønske det var noe vi kunne gjøre for å få han tilbake.
Det eneste jeg har igjen etter han, er kreditkortregninga, og den vil jeg ikke betale. Ikke jeg heller? Ja, jeg hadde gjort hva som helst for å få han tilbake. VTV, selv om det ser ut som jeg og du er bundet, så er vi ikke det. Jeg vet hvordan dere kan få vennen deres tilbake. Det er farlig, men mulig. Dere må til enden av verden, og langt ned, helt ned til en enes ende, og der må dere ta en høyre sving, så venstre sving, så høyre sving igjen, og så finner dere porten til Hades, og de dødes verden, eller noe sånn shit, jeg sender med dere en som har vært der før. So tell me, what's become of my Black Viper? We'll be right back.